Hei, nå skal vi begynne på integrasjon, og et av de viktigste begrepene I integrasjon den såkalte antideriverte. Integrasjon handler kort om å regne ut areal under grafer. Og for å eksakt kunne regne ut areal under grafer, så må vi kunne finne antideriverte. Så hva nå antideriverte? Jo, det egentlig en form for jeopardy. Vi gir dere svaret, og så skal dere komme med spørsmålet. Hva mener jeg med det? Jo, antiderivert det omvendte av derivasjonen. Vi går andre veien. Ta for eksempel oppgave 7.1a. Oppgave I her. Så har vi gitt f av x lik ax I nt. Men det vi skal fram til nå, at vi antar at den her allerede på en måte derivert. Dette den deriverte. Så vi lurer på hva var den opprinnelige funksjonen. Så vi går andre veien I formlene. Og husk, hovedformel. Hva sier den? Jo, den sier det at den deriverte av ax I nt, lik amx I n minus 1. Ok, og legg merke til her. Her det en enorm tvetydighet. Veldig lett å misforstå. Hvorfor det? For det vi skal ut etter her nå, det var den funksjonen vi opprinnelig deriverte. Ikke høyresiden. Sant? Så vanligvis det vi gjør, det at vi får funksjon f her, og så finner vi f derivert her. Sånn at vi går denne veien når vi skal derivere, ikke sant? Det sånn vi har gjort så langt I kapitlet. Men nå skal vi gå motsatt vei. Så nå så dette var derivasjon. Og det vi ønsker nå å gå andre veien. Så vi har I integrasjon, så det ikke denne delen, det ikke det venstre siden som f av x, men det høyre siden, så denne høyre siden. Så vi starter der vi ender opp vanligvis, og så går vi den veien her, og så spør vi hva antiderivert, og da kaller vi den for store f. Så dette antiderivert. Det var den funksjonen vi trengte for å komme hit når vi deriverte. Så på den måten så kan vi si at vi driver Jeopardy, fordi vi spør, vi gir svaret først, altså hva vi fikk når vi hadde derivert, og så spør vi hva var det opprinnelige spørsmålet, eller hva var den opprinnelige funksjonen. Så denne f-en her, det ikke her vi skal starte, det her vi skal starte. Og legg merke til nå, når det står x I nt her, så skal vi I prinsippet starte, gå andre veien. Og da ser du det, at den n skal bort. Så vi må, så den n skal bort, ja. Og legg merke til en annen ting. Her står det n minus 1. Mens her står det n. Sånn at vi må på en måte tenke at vi skal ha 1 pluss. Hvis det står x I tredje her, så står det x I fjerde her. Sant? Står det x I tiende her, så står det x I elfte. Så når vi skal finne antiderivert her nå, f av x, så for det første, a-en, den den samme hele. Sant? Men, legg merke til at nå, vi starter med en n her, men hvilken n det? Jo, det den som pluss 1. Ikke sant? Husk at her står det n minus 1, så det blir pluss 1, det blir n. Så vi må ha x I n pluss 1 her vi, når vi skal gå andre veien. Ikke sant? For hvis vi ser formelen her, så den her potensen 1 større enn den. Derfor så må vi ha 1 større her. Ok, det neste. Her må det stå noe, ikke sant?
Men husk at vi antar jo at vi har, vi starter her, og her har vi ingen N her, ser dere. Det er ingen N her. Så hvordan får vi vekk den? Jo, vi deler på den. Men det er ikke N, det er N pluss 1. Så vi må dele på N pluss 1 her. Sånn ser den antideriverte ut for hovedformelen. Så antiderivert. For hovedformel. Sant? Er den her. Og bare la oss teste. Hvis vi nå deriverer, for det er jo alltid sånn at vi kan teste. Vi deriverer den antideriverte, da må vi få det vi startet med. Da deriverer vi a n pluss 1 x n pluss 1. Og hvordan deriverer vi den her? Jo, vi tar eksponenten og ganger ned med en. Så vi får a 1 n pluss 1 gange n pluss 1 gange x i n pluss 1 minus 1. Hva får vi da? Jo, den stryk mot den, og 1 stryk mot 1. Så vi får da ax i nt. Og det er korrekt. Så dette er formelen for hoved. Dette er den antideriverte når vi har oppgitt et sånt polynom. Så det er på en måte den motsatte veien. Vi starter her og går hit. Og siden den formen her står starte her og går hit, så må vi ta n pluss 1 her, for det at, legg merke til at vi går fra n minus 1 til n her. Vi øker et tak. Så når vi går fra n her, så må vi øke et tak. Så langt har vi da funnet at hvis vi har oppgitt en funksjon som ax i nt, og vi husker at det er en veldig kraftfull funksjon, vi kan bruke den på veldig, veldig mange funksjoner. Så er den antideriverte, store f av x, er da lik a gange 1 delt på n pluss 1 oppbydd i n pluss 1. Og det så vi ved å bruke hovedformelen, bare gå andre veien. Og da måtte vi ta n pluss 1. Men en viktig ting. Husker dere at når vi deriverer en konstant, så blir det 0. Sånn at når vi skal finne den antideriverte, så kan vi alltid legge på en eller annen konstant C der. Trenger ikke si hvilken det er, men det kan være en konstant C der. Hvorfor det? For vi husker at når vi da deriverer df av x, sant? Så kan vi da derivere hele dette uttrykket, og det husker vi, det blir ax i nt. Sånn. Pluss den deriverte av konstanten C. Dette blir ax i nt, det så vi nettopp. Men den her blir null. Ikke sant? Sånn at dette her, jeg kan ta tallet 2 der, eller 5 der, eller 1.778 der. Og hvis de da deriverer den, så forsvinner konstanten. Så det korrekte svaret her er at vi har den antideriverte, store f av x, er da lik a, gange 1 over n pluss 1, gange x opphøyd i n pluss 1, pluss en eller annen konstant c. Den kjenner vi ikke. Så du kan i prinsippet putte hva du vil her, så har du en antiderivert. Så når vi går andre veien, så har vi i prinsippet uendelig mange antideriverte, men det er bare en konstant da. Så du kan velge den som du vil. Og det vi skal gjøre nå, er å regne ut det integral her, mellom 0 og 1, av f av x. Og det betyr i prinsippet å regne ut arealet under f mellom 0 og 1. Og vi vet fra fundamentalteoremet for kalkulus at dette er lik f av 1 minus f av 0. Så vi trekker fra den antideriverte. Så det her vi bruker den antideriverte. Det er veldig viktig. Så vi skal bruke den antideriverte for å regne ut areal under graf. La oss se hva det blir her. 0, 1. F av x, dx, er da lik
kan vi da bruke den antideriverte f av 1 minus f av 0. Så får vi ved å sette inn 1, så blir det a 1 n pluss 1 gange 1 opphøyd i n pluss 1, sant? Pluss c minus, det blir opphøyd i 0 til det blir 0, minus c. Og når vi skal regne ut integral, så vil den konstanten her, den vil alltid fjernes, så heretter så kommer vi ikke til å ta den med. Så konstanten, den har ingenting å si på arealet. Så her får vi a delt på n pluss 1. Fordi at 1 oppi de n pluss 1, det er bare 1.